Ja. Vi må begynne å tenke på leggetid, tror jeg. Time for bed. We'd like to play one of the cornerstones of our work. Her en av de kanskje viktigste sangene våre. Opp igjennom. Så flink I stad. Kan vi få høre en gang til, en runde?
Don't sound so sad. Come on. Thank you very much, and good night.